Martin Ellingsen, i morgen, når vi tar imot Bryne på Hjemslund, så spiller du din kamp nummer 100 på Kiel. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker at det blir en helt annen kamp. Det at jeg har hundekramper, ja, er det mange å takke for. Jeg fikk jo mye spilletid når jeg var litt yngre. Sitter nå igjen med 100 kamper i en alder 21 år, så det er det. Hva betyr det for deg da? Nei, det betyr så klart mye. At jeg har fått utviklet meg her og spilt mye kamper. Og ja, jeg må jo spesielt takke Espen for det. Og alle de trenere jeg har hatt som har latt meg spille. Så. Mm. Høsten 2011 så kom du til Kongsvinger og NTG fra Elverum. Hva husker du? Hva er det første du husker når du kom hit og til klubben? Nei, det var... jeg likte skolen veldig godt, husker jeg. Jeg likte veldig godt å få trene hver dag på skolen. Så hadde vi jo en økte med juniorlag og på ettermiddagen, så... fikk spille veldig mye fotball. Det var veldig artig. Så det er vel det jeg husker mest, egentlig. Hadde en veldig god utvikling, og foran 2013-sesongen så fikk du av kontrakt. Hvordan husker du denne episoden? Nei, jeg husker at vi hadde vel en litt tynn tropp. Jeg husker jeg fikk starte den første treningsmatchen mot Eidsvoll. Og da spilte jeg faktisk en av mine beste kamper. Så ja, da fikk jeg mye spilletid etter hvert, og spilte mye oppkjøringer. Og så spilte jeg mye samme sesongen, så det ble det. Hvordan var det å spille Obos-liga fotball da som 17-åring? Nei, det var jo et nytt steg på meg da. For min del var det veldig bra. Jeg fikk jo bryne meg på et veldig høyt nivå. Jeg følte ja, kanskje litt for høyt, jeg vet ikke. Men jeg synes jo forholdsvis at jeg gjorde det ganske bra også. Vi hadde jo så klart en tinnstall, og det var jo noe som gjorde det så jeg fikk spille. Jeg var så veldig glad for å få spille i Obos-ligaen. Mm. Eller Adecco da, sånn vet. Mm. Videre 2014, litt skuffende sesong kanskje, men så slår du tilbake i 2015. Hva tenker du om de kontrastene mellom de to sesongene? Ja, det er jo sånn i fotball, det går mye opp og ned. Og det var jo en kjedelig sesong. Men jeg kom og kjenne den, og så fikk jeg jo en veldig fin sesong i fjor. Så jeg følte både... ja, laget da er to helt forskjellige lag. Vi trengte kanskje å... for Kiel sin del tenkte å være et par år i andre divisjon for å få skikkelig orden på saker. Finne rett spillere for økonomisk orden på klubben, og det er jo klart veldig bra. Jeg synes vi har en veldig fin spillerstall, med mange av de samme spillere som vi hadde i fjor. Martin Ellingsen spiller, føler jeg, har tatt store steg. Det har også vært litt interesse fra andre klubber, vært blant annet og trent med Stabæk. Hva er ambisjonene dine som fotballspiller, Martin? Ambisjonene mine, det er å spille på et så høyt mulig nivå. Jeg har lyst til å se hvor langt jeg rekker. Jeg har jo selvfølgelig veldig lyst til å dra utenfor Norge sine grenser også. Det er vel egentlig det som er målet. Men så må man ta steg for steg. Nå er det bare å konsentrere seg om å prestere best mulig hver match. Så får vi ta et nytt steg, kanskje i Norge. Så delmålet er jo å komme opp i tippeligaen om ikke så alt for lenge. Forhåpentligvis med Kiel da. Men ja. Vi er inne i en litt dårlig periode som lag nå, men hva tenker du om å snu det nå, kanskje da, i morgen mot Bryne i din kamp nummer 100? Ja, jeg håper jo selvfølgelig at vi gjør det. Jeg håper at det blir vendepunktet. Vi har jo, som du sier, slitt litt i det siste. Men det er bare små justeringer. Det er ikke så mye som skal til, altså. Det er fryktelig jevnt, og ja, det kan fort skje i morgen. Bryne på hjemmebane er selvfølgelig et lag vi skal slå. Vi skal ha 3 poeng i morgen. Det er ikke noe annet som gjelder. Så det er vi veldig innstillt på. Blir det spesielt å dabbe seg drakta i morgen og vite at du skal spille en kamp nummer 100 og gå ut på Hjemslund og forhåpentligvis da slå Bryna? Det er vel noe jeg kanskje tenker på etter kampen, tenker jeg, at jeg har spilt 100 kamp for Kiel. Jeg tenker vel ikke så veldig mye på det nå eller før kampen, da er det fokus på kampen.
Martin spilte 100 ganger for Kiel, selvfølgelig masse gode minner fra, fra den perioden. Men hva det beste? Det må jo være når vi rykket opp i fjor. Det noe spesielt å rykke opp, for det i hvert fall måten vi gjorde det da, vi var jo fullstendig overlegen. Da kunne vi vel feire gullet med, eller opprykket med mange kamper igjen. Så det må jo være det beste. Jeg husker jeg var veldig glad for å få spille i, når jeg først, ja, i 2013-sesongen, da jeg spilte i ADK-ligaen. Så hadde jeg, var jeg veldig glad for å spille da, men det aller beste minne må være når vi rykket opp. Hva tenker du om videre nå, utover de 100 kampene? Videre? Nei, det er målet er vel 500 kamper for Kiel, så vi får se om vi er ikke det. Neida, det blir, vi må snu trenden da, vi må vinne i morgen. Så når vi har gjort det, så får vi fokusere på neste kamp. Men vi skal ha 3 poeng i morgen, uten tvil.